Berlin i krig. Liv og død i Hitlers hovedstad, 1939-1945, av Roger Moe Rose. Boka gir et innblikk i hvordan hverdagen artet seg for vanlige mennesker i Berlin under andre verdenskrig. Den tar utgangspunkt i memoarer, dagbøker og intervjuer og skildrer den lidelsen og nøden berlinerne måtte gjennomleve. For å lese mer om boken, klikk linken under.